kjørte omkjøring gjennom 13 sentrum, og så møtte da et syn som jeg egentlig ikke klarer helt å ta inn. Brua jo borte, eller kollapsa. Først jeg tenker jo, herregud, tenk om det noen skoleunger eller noen som var på den brua når dette skjedde. Det jo første skoledag i dag. Men heldigvis har vi nå fått bekreftet at det ikke noen som har omkommist her. Det en person som får oppfordring til å helsevesenet. Det i hvert fall det vi vet så langt. Et voldsomt brak. Hele huset rista. Og jeg dro opp rullgardina på soverommet og så rett ut på en bru som lå i hjelm. Akkurat nå så vet vi at det var to biler på brua da og kollapsa. En person i hver bil. Begge to er ute og fysisk uskadd. Det er jo en del arbeid som er på stedet her nå for å prie inn for rydde E6 og også da ta brua ut av elva.